Hei, mitt navn er Daniel Heimstad. Og mitt navn er Bjørnar Heimstad. Og i denne podcasten så har vi tatt oss friheten til å snakke rett fra hjertet. Bibelen og troen på Jesus er grunnvollen for våre liv, og derfor så kommer det til å være utgangspunktet for de fleste samtalene som vi har på denne podcasten. Vi kommer til å ta opp tema som ligger nært våre hjerter, og håper virkelig at du finner dette her interessant og meningsfylt. Da setter vi bare i gang, og så ønsker vi velkommen til en ny episode med Rett ifra hjertet. Er dere klar? Vi er veldig klar. Yes, ja. Veldig. Kjempebra. Kjempestor forventning. Vi har en flott gjest i dag sammen med oss. Ja, absolutt. Vi kjører et lite intervju. Vi blir jo tre stykker i dag, men vi har med oss Daniel Hagen fra Agape Forlag. Og det er så mye spennende som skjer der. Vi nevnte det jo faktisk litt på forrige episode, den her Hva skjer-episoden. Så der snakker vi litt om det med bøker. Men fokuset skal være på hvert fall en del på deg, Daniel Hagen. Men hjertelig velkommen. Hjertelig. Veldig hyggelig og flott å ta del i det. Jeg har jo følt meg litt på episoden deres tidligere også. Det er stas å få lov til å være en del av det for en gang skyld. Ja, veldig stilig. Og vil du bare si liksom helt i begynnelsen, bare sånn kort om deg selv. Hvem er du, og hvor holder du til? Og du har jo faktisk flere jobber enn bare Agape Forlag, så bare kort, yes. Litt intro om deg selv. Ja, jeg heter jo som sagt Daniel Hagen, og er 38 år, gift, har jo to barn på 3 og 4 år. Så det har nesten tre jobber sånn sett, det er fulltidsfar, og i tillegg til å drive Agape Forlag, så jobber jeg som heter Studio X, som er i systemutvikling og apputvikling, så der jobber jeg sammen med to andre kristne karer. Så jeg har mange jern i ilden, men jeg lengter jo veldig etter å få lov til å tjene Gud, og opplever at jeg får lov til å gjøre det på alle arenaer, så det er veldig spennende. Så vi har bosatt i Fredrikstad da. Ja, det her med... Ja, du har mange jobber også. Det her med Agape Forlag, vi må høre litt mer om det, men det er jo, i Norge så er det jo noen store, eller det er kanskje ikke så mange kristne forlag, men det er noen, ikke sant? Vi har Hermod Forlag, et veldig kjent kristne forlag, og så har vi Verbum Forlag, som kanskje er størst på bibeldistribusjon. Det er jo en ny oversettelse av Bibelen ute nå. Og så er det Lunde Forlag, og så er det Agape Forlag, og så er det sikkert noen flere som jeg ikke kjenner til nå, men Agape Forlag er egentlig ganske, holdt på å si, gammelt. Det går langt tilbake, og du, Bjørnar, du har jo litt erfaring med det her tilbake på 70-tallet, 80-tallet. Ja, visst hadde vi det. Vi har hatt jeg møtte jo din svigerfar oppe på Hvittingfoss når han drev forlaget, så Per. Han gikk jo bort alt for tidlig og alt for brått, og det kommer vi sikkert inn på, men vi begynte med teltmøter her oppe i Nord-Norge og holdt på med det i 10 år før vi dro ut på den store internasjonale scenen. Så, og bøkene og heftene fra Agape Forlag, ja, det var gull verdt, altså. Det var liksom brød- og melkprodukter som vi hadde, som for eksempel Det er et mirakel i din munn av John Osteen. Vi har en mirakelhistorie internt på akkurat den boka. Heigen sine bøker, ord, Guds medisin, var sånne bøker som vi stadig hadde rullering på. Så vi hadde et Agape Forlag, og det som kom derfra betydde veldig mye, fordi at det var på linje, altså vi var helt synkronisert med forkynnelsen, det vi holdt på med, helt bredelse og sånn her, så vi har hatt veldig stor velsignelse av de produktene og at Agape Forlag har hatt den tjenesten de har hatt. Så det er inntil i dag, så det er vi takknemlige for. At du har tatt over, det er vi også glad for. Så vi kjenner jo, vi har en hjertekontakt, og vi jobber egentlig ganske mye sammen. Det må jeg si, så hyggelig at du er i dag. Mm. Katti, tok Absolutt. Du over Daniel Hagen? Vi er jo to Daniel her, så vi bruker etternavn. Men Katti, hva var det du tok over forlagsdriften?
Jeg tok jo over i 2019, og så hadde vi jo planer. Jeg ble jo utfordra egentlig litt tidligere, men så kjente jeg sånn Eller det var ikke noe som falt i smak ved første anledning. Men så, når Gud kaller, så er det noe som ligger i hodet og jobber, og som ikke du klarer å gi slipp på. Så var jo i 2019 som vi virkelig bestemte oss. Og da var jo også Per i en periode hvor han var alvorlig syk med kreft og sånn. Så det ble en litt annerledes overgang enn vi så for oss. Vi så jo for oss å jobbe sammen en periode, og han satt på en del info som jeg trengte. Og så så vi egentlig at det så ut som det skulle gå ganske mye bedre enn det endte, da. Så det er mye som skjedde i mars, egentlig, i 2019. Da egentlig alt snudde fra å ha framtidsdrømmer med Per på en uke til han var borte. Så det var egentlig en sånn veldig drastisk overgang. Så man ble litt kasta inn i det, selv om man hadde planer om å ta over det. Så det var en brutal start, om man kan være ærlig. Men Ja. ja. Ja, det høres hardt ut. Var det sånn at dere hadde starta oss altså, hvor tidlig starta prosessen eller tanken med at du kunne ta over det her, potensielt ta over det her? Ja, det starta Det har nok jobba i meg i mange år. Men klart jeg er gift med dattera til Per, så vi gifta oss i 2011. Så for å ta noen skritt tilbake, så dro vi til Afrika i 2012. Og levde der et halvt år som misjonærer. Og da ble vi utfordra på å kjøpe huset, og da var jo forlaget i kjelleren. Og så har jeg jo hjulpet Per i mange år da, med trykking og fått den praktiske biten litt under huden. Så sånn sett så har det vokst på meg steg for steg. Men det var nok i 2018-2019 som vi virkelig bestemte oss da, for å gå videre med det her og satse. Så det Tøft. Og bare for folk som ikke har helt oversikt, og holdt på å si meg sjøl inkludert, men Per er da din svigerfar, og det er han som har drevet forlaget helt frem til ja, rundt 2019, når dere satsa, og så var det noen Ja. andre som grunnla det før der igjen, for det går 50 år tilbake i tid, det her, Agape Forlag. Ja, Agape Forlag er jo egentlig utspring fra Jesusbevegelsen som kom til Norge på 70-tallet. Så da starta Hans Jakob Frøen og Steinar Remetun Agape Forlag. Og så er det litt morsomt, Bjørnar, at du nevner også Miraklet i din munn, for det er også det som starta prosessen for Per. At det heftet, det måtte han bare gi ut. Eller nei, det var gitt ut av Agape. Men så måtte han bare ta kontakt med forlaget, for han syntes det var så bra, så det måtte spres i landet. Og da starta det med en telefonsamtale som endte opp med at Per drev forlaget videre og tok over driften. Så han har jo drevet fra 80-tallet til 2019. Så siste dagen han levde, var siste arbeidsdagen. Vi satt og snakka om oppgaver som skulle løses den kommende uka. Og så dro vi derfra, og så måtte vi dra tilbake for å kjøre den på sykehus. Og så fikk vi lov til å dra hjem etter noen få timer. Så han jobba til absolutt siste med å spre evangeliet. Så det er en veldig sterk historie og et sterkt vitnesbyrd som har gitt meg mye styrke i den brutale inngangen, da. Så da har det vært veldig deilig å vite at Per virkelig levde for det her til det aller, aller siste. Ja. Du, ja, det er sterkt å høre. Hvor dere var i Afrika, bare sånn av nysgjerrighet? Dere reiste og var der i 6 måneder. Hvor i Afrika? Ja, det var i Tanzania. Så jobba vi for en veldedig organisasjon som heter New Life Outreach. Så vi jobba på barnehjem og skole og var med på korstog og opplevde egentlig en sesong som forberedte oss for den neste sesongen. Og ja, en virkelig sånn grunnfesting i hva Gud kan gjøre, da. Man opplever jo ting som ikke Ola Nordmann tror på, alt jeg vil si, men som bare sementerer troa di, og som gjør det umulig å ikke tro på Gud, da. Så man virkelig får oppleve store under og mirakler. Så det er en veldig sterk periode for oss som ektepar. Stilig. Jeg opplever jo i den kontakten vi har hatt, at vi har en del felles. Vi brenner for det budskapet som har forandra og gjort, påvirka våre liv, og fått det ut.
Og den brannen føler jeg at det er et møtepunkt som vi har. Det er drivkrafta. Og du har hjulpet meg veldig med disse heftene, som bl.a. 'Rettferdiggjort av tro', som vi ga ut igjen. Og flere andre hefter. Det siste nå, 'Nåde og miskunnhet', og det 'Har mitt såkorn noen fremtid her', og det er kommet ut på engelsk, og så videre. Så det setter jeg veldig pris på. Og det jeg tenker, det er at tenk på det, at ei bok, et hefte, det du har skrevet, det jeg har skrevet, er mitt nærvær, min tilstedeværelse i et helt annet miljø. Helt andre omgivelser enn jeg sjøl kan kanskje få oppleve i det hele tatt. Et enormt redskap. Så her kan jeg være i forskjellige omgivelser, forskjellige miljø, forskjellige settinger og omgivelser og få ut dette budskapet. Så litteraturen er det skrevne ord ser ut som at Gud også er veldig interessert i det. Så han har gitt oss en hel bibel med 66 bøker. Og 1179 vers, kapitler, og en over 31.000 vers, og sier 45 ganger 'skriv, skriv, skriv'. Så det er bra. Og det er jo den letteste også, det er jo den letteste måten å lære fra feil, sine egne feil. Det er jo å lære fra ei bok, der du ser hva andre har brukt et liv på, de løsningene de har funnet. Så det er en god investering. Så jeg setter veldig pris på denne hjertekontakten. Det er veldig gjensidig, og det er jo litt hjertet vårt bak forlaget òg, å få lov til å gi ut evangeliet. Og sjøl som kristen, jeg vokste opp i kristent hjem og opplevde egentlig til jeg var midten i 20-åra at jeg strevde veldig med å være en kristen og var opptatt av å gjøre de rette tingene, og følte jeg stadig vekk feila. Men at jeg på midten av 20-åra døde litt fra meg selv, da. Ga opp litt. Og etter det så har egentlig boka vært et veldig verktøy for meg, for jeg føler jeg kommer litt til korte tider, og det å få lov til å lese for eksempel heftene dine, Bjørnar, eller andres litteratur, er å få noen åpenbaringer som andre har åpenbart, da, og få lov til å oppleve at det også blir en åpenbaring for meg, og en styrke, og få lov til å ikle seg Guds fulle rustning, da, gjennom forskjellige synspunkter, så er det en veldig styrke. Så det er litt hjertet bak forlaget òg, å få lov til å dele evangeliet, og se den hjelpa jeg selv har fått, da, gjennom litteratur. Og få lov til å se at andre også kan få lov til å utruste seg fullt og helt til Guds ord. Veldig, veldig, veldig stilig at du sier det, Daniel Hagen, fordi det var et av spørsmålene som jeg hadde lyst til å stille deg, eller som vi hadde lyst til å stille deg. Hva er det du brenner for? Men du har jo egentlig svart på det, så det er kjempestilig. Bjørnar. Jeg tror også vi har, Daniel Hagen, jeg tror også vi har, jeg har i hvert fall det, og jeg har snakka med deg. Altså, du sa at Agape Forlag ble starta med Jesusvekkelsen i den tida, den karismatiske vekkelsen på begynnelsen av 1970-tallet. Og det som var genuint for den tida der, det var at når vi fikk ei bok sånn som 'Det er et mirakel i din munn', eller 'Helbreder i de syke' av T.L. Osborne, eller boka om Nikki Cruz, og det gjorde inntrykk på oss. Så leste vi ikke den og sa takk og lov, og så satte vi den i bokhylla. Da kontakta vi forlagene, og så bestilte vi 50 bøker, og så delte vi det ut og spredde det ut. Litteraturen spilte en enorm rolle i Jesusvekkelsen og i den karismatiske vekkelsen, og faktisk i alle vekkelser så har litteraturen kommet inn i bildet og spilt en rolle, også for varigheten av budskapet. Så det drømmer jeg om, at folk, når de har blitt berørt av ei bok, at de ikke da tenker 'oi, det er takk og lov at jeg fikk denne her boka', men at de har mer av denne her misjonær, litteraturmisjonær, mindsettet. 'Åssen kan jeg få delt dette her?' Hun, han, de i menigheten, de kjenner jeg jo, en slektning osv. Når jeg skal i bursdag, kan jeg en blomst og et lite hefte, et eller annet. Altså, mer den tankegangen der, å distribuere det videre. Det er en veldig velsignelse i det. Så det ser jeg for vår del, og det ser jeg også at det er en nøkkel for ditt forlag, Daniel Hagen. Absolutt. Helt enig. Det er Ja. veldig bra sagt. Ja.
Og det er kanskje noe som på en måte jeg vet ikke om det er mangelvare i dag, men jeg tror vi hadde hatt godt av å komme litt tilbake til holdt på å si, den ånden der det kjøpes inn masse bøker, og det deles ut, og det gis vekk. Og det tror jeg vi absolutt hadde hatt godt av i kristenheten, i Kristen-Norge. Ja. Og det du sier der, Bjørnar, med vekkelse av litteratur, hvor viktig det har vært, det er jo samme med Hauge. Hans Nielsen Hauge, holdt på å si vekkelsen med han. Han var jo forut for sin tid og drev på med å trykke opp bøker. Og nå skal jeg ikke helt sikker på, men jeg mener å huske at det var sånt, at det var snakk om 200 000. Hans, holdt på å si, salgstall eller opplagstall var på, det må ha vært sammenlagt, men det var en enorm distribusjon av det han trykte opp og skrev. Så det er ja. kjempeviktig. Ja. Når du da tenker på den lave befolkningstallet vi hadde, og så hadde han det er jo ethvert forlags drøm å nå prosenten der. Ja. Ikke sant? Det er litt interessant at dere nevner han, for når jeg sitter med utsikt utover Fredrikstad her, og når jeg ser rett frem nå, så ser jeg på den åkeren som Hans Nielsen Hauge møtte, fikk Den hellige ånd over seg. Så vi sitter jo på en arv i området her, og som jeg tenker er en viktig fundament i forlaget og den sesongen vi skal innta nå. Veldig stilig. Og det der, det kunne vi også snakke en del om, det å være oppmerksom på arv og hva man bærer på. Det tror jeg er kjempeviktig. Men la oss gå videre, for tida går jo som alltid. Og når du snakker om ny sesong og sånn, hvordan har tida vært bare litt sånn de siste årene og jobbe for deg, Daniel Hagen, i Agape Forlag? Og hvordan ser det ut fremover nå? Jeg vet jo at dere satser en del, vi gjør en del ting sammen, og dere har flere jern i ilden. Altså, bare sånn kort, hvordan har det vært, og hvordan ser det her skiftet som dere står i nå, hvordan ser det ut? Ja, nei, det er, som jeg sa, så var det jo en brutal inngang i forlagsdriften, og jeg kom litt inn fra sidelinjene uten egentlig å ha noe sånn utdanning innenfor det, men jeg opplevde at Gud kalte og forberedte oss og hadde forventning for en ny sesong og få lov til å tjene Gud. Men det har vært utfordrende, for å være helt ærlig. Jeg tenker det er bra å være transparent også, og det har vært 5 tøffe år. Spesielt husker fortsatt som om det var i går, den første kvelden vi kom hjem etter at Per gikk bort, og jeg gikk inn i forlaget og bare kjente på den der maktesløsheten i forhold til hva man hadde tatt over seg, da, og alt man ikke visste. Så jeg bare strigråt den første kvelden og kjente at det her går ikke. Men steg for steg, da, så har Gud virkelig bare utrustet meg, og det har jo vært en økonomisk risiko for oss. Jeg har jo levd 2,5 år uten lønn, hvor vi har opplevd at Gud har kommet med 5-siffra beløper i postkassa. Vi har opplevd forsørgelse og muligheten til å leve på én lønn. Og når vi ser tilbake, så er det liksom, klyper oss litt i armen at vi klarte det. Og så har det kommet til en ny sesong hvor Gud åpna en dør for meg inn i Studio X, som er en helt annen type bransje, men det er en arena hvor jeg er sammen med 2 andre kristne karer. Vi ber hver mandag, vi ber stort sett hver dag, men mandag så har vi liksom satt av halve dagen til bønn, hvor vi legger både forlaget og Studio X i Guds hender og opplever virkelig at Gud har forsørgelse for meg, da. Så opplever vi en veldig spennende sesong nå, hvor vi flytter inn i nytt lokale med økt risiko, men vi opplever virkelig at Gud kaller oss inn i en ny sesong. Og det er jo veldig spennende i forhold til vi som sitter rundt bordet her, med i forhold til evangeliseringsheftene til Bjørnar, som er en stor del av nysesongen, og ikke minst Robust, som er en ny bok du kom ut med, Daniel. Så den gleder vi oss veldig. Det er liksom første satsingen vår, da, i den nye sesongen. Så der har vi store forventninger og gleder oss til såkornet blir spredd rundt om i landet vårt. Så det er spennende. Ja. Det er veldig, veldig spennende. Så det er sterkt å høre det du forteller. Både, jeg tenker at det er det at vi faktisk får denne bakgrunnshistorien nå på Agape Forlag, det tror jeg er gull verdt, faktisk. Så tusen takk for at du deler og er så transparent. Og det vil jeg også bare si, og hekte meg på det som Bjørnar sa for litt siden, at vi opplever jo en sånn hjertekontakt
Og jeg syns det er utrolig digg å jobbe med deg, Daniel, fordi at det er ikke noe skjulte motiv eller agenda, eller at man må være liksom ha garden oppe. Det er bare en sånn åpenhet, og ja, det syns jeg er veldig bra. Og jeg tror at det kommer til å gagne deg, og kommer til å gagne forlaget. I menneskelige øyne så kan det være litt skummelt, for du kan bli utnytta, mens jeg tror at Gud kommer til å bruke det til å åpne de riktige dørene. Så Takk ja. for det. Man ses nok på som veldig naiv i menneskers øyne ofte. Og det er mange som har frarådet oss å gå videre og tenke på i forhold til barna og sikkerhet. Når man ofrer mye tid på det her, da, men når man opplever at Gud taler, så er det vanskelig å gi slipp på den visjonen som man har lagt ned i hjertet. Og så er det veldig gjensidig at man får lov til å jobbe med mennesker som dere. Og det er jo trosstyrkende bare det i seg selv. Så det er Så veldig bra. herlig. Så bra. Det tror jeg Bjørnar også syns når han får jobbe med meg, at det styrkes. Eller hva sier du? Jo, Du absolutt. var så stille. Kred til begge to. Dere er fantastiske, Jeg og tuller bare, men jeg er så takknemlig for at dere finnes. Daniel Hagen, det er jo en del som gir ut bøker, mer eller mindre, og noe overlapper hverandre. Men jeg vil spørre deg, hvorfor skal folk kjøpe bøker fra Agape Forlag? Hva er det som gjør Agape Forlag annerledes enn alle de andre forlagene, når vi tenker stort på det, ikke sant? Vi kan overlappe hverandre. Ditt forlag kan gi ut en roman, forstår du, men det er ikke det du gjør. Forstår du? Nei. Hva er varemerket? Hva er det som skiller Agape Forlag fra de andre kristne forlagene og forlagene? Vi liker jo i utgangspunktet ikke å sammenligne oss for mye. Vi tenker at vi kompletterer hverandre, og at vi alle har en viktig rolle. Men klart, vår visjon, som vi har valgt å holde veldig hardt på, som kanskje ikke har til tider tjent oss rent økonomisk, men vi har en visjon om å gi troslitteratur. Vi ønsker at mennesker kan gå inn i boka og komme ut styrka, komme nærmere Gud. Så vi ønsker ikke å gi ut litteratur som handler om Gud, men vi ønsker å gi ut litteratur som utruster deg til å komme nærmere Gud, hvis man kan si det sånn, da. Så vi er ganske harde på hva vi tar inn. Og så de siste åra har vi gått bort ifra liksom faste forfattere som vi har hatt gjennom tiden, og søker egentlig Gud enda mer, da, i forhold til å få de rette titlene til den rette tiden. At vi kan være en brikke som Gud kan bruke 100%, da, som ikke har noen føringer på hva vi ønsker å gi ut, men at vi skal gi ut det som Gud legger på hjertet vårt, og bruke mye tid til å søke Gud rundt det. Interessant det du sier der. Jeg bare sitter og tenker her når du prater. Jeg tror det er en tid for dette med å forkynne troens ord. Vi må komme inn på banen igjen. Fordi at vi har psykologisert alt sammen. Og det er liksom, det flyter ut her og der. Men det her er dess fastere over det profetiske ord. Altså, det Gud har sagt. Han våker over sitt ord for å fullbyrde det. Altså, de gikk ut og forkynte ordet alle steder, så Herren virka med. Denne koblinga til Guds ord. Alt holdes oppe ved Hans ord. Men også ha tro i dette her. Ikke bare dersom, hvis og frem til fall. Det fungerer. Men det fungerer. Så det tror jeg virkelig er. Jeg syns det har vært et mangeårig vakuum, stort sett i kristenheten her i Norge, for å ta det, der det ikke har vært så mye sånn her. Altså, det har vært administrasjon, og man har den menneskelige lederutvikling, som alt dette her er bra. Administrasjon og alt dette her er ok, men trosteg, hva føder trosteg? Ikke sant? Det som jeg kjenner godt, Saronsdal, hadde aldri vært Saronsdal hvis disse kriteriene for lederskap skulle legges på Arild. Jeg tror han jobber på meieriet i Kvinesdal, så vidt jeg klarer å huske. Ludvig Carlsen, en mann fra Ja, ikke fra gata, men en mann som hadde et vanskelig liv. Bare Gud reiste han opp, altså, og med tro.
Så gratulerer. Gud hjelper dere til å finne bøker som kommuniserer med hjertene, så folk kan gripe i tro og få livene sine forandra. Absolutt, det er spennende. Og det er jo litt spennende med boka di òg, Daniel, som egentlig er litt sånn på siden av hva vi vanligvis sier ut, men vi går inn på et område som er veldig mye snakka om i samfunnet generelt, da, med mental helse og bli robust, og det å få lov til å komme med en bok som er grunna på Guds ord, da. Og få gå bort ifra følelser og alt det som samfunnet liker å snakke om, at vi virkelig baserer den mentale helsen på Guds ord, det er veldig spennende, og vi gleder oss veldig til å gi ut boka, så kan du si mer om alt det du sier. Ja, jeg gleder meg også veldig til det. Og det har også vært altså, jeg holdt på å si, jeg fryder meg i denne prosessen som vi er i nå. Vi har jo jobba veldig hardt, alle sammen. Altså dere i Agape, med deg og Anette, også Asta Brekke, som er blitt leid inn som grafiker og sånn. Så det har jo vært en lang, men veldig lærerik prosess. Og det at vi er her nå i denne prosessen hvor vi er i lanseringsperioden, og jeg håper at jeg får mulighet til å komme over og besøke dere i lanseringsuka. Det hadde vært veldig kult å få gjort flere ting sammen. Så Absolutt. det har vært utrolig gøy å jobbe sammen på dette prosjektet. Og det er robust, den boka som vi er på vei ut med nå, 52 enkle grep for å holde på motivasjonen. Der syns jeg også det er kult at dere på en måte satser litt bredere, for det er jo ei bok som er bygd på Guds ord, og jeg henter eksempel fra Bibelen, jeg henter eksempel fra Jesu liv. Og så har jeg skrevet det på en sånn måte at du skal kunne praktisere de her tingene uten nødvendigvis å være en troende, personlig kristen. Men jeg har jo et hjerte, og jeg tror at den kan vekke en lengsel etter Gud. Fordi mennesker bærer på ting som Gud har lagt ned i dem. Man bærer på en lengsel etter noe mer i livet. Jeg tror det ligger i alle mennesker. Og det å komme inn med den type litteratur kobla på Guds ord, det tror jeg jeg håper at det kan nå langt. Og en ting som vi ser i samfunnet, er jo at du har jo masse, uten sammenligning for øvrig, men det kommer jo masse ulike stemmer inn, sånn som Jordan Peterson og folk som på en måte henter ting fra Bibelen nå og ser verdien i Bibelen bare fra et rent verdslig perspektiv. Så vi lever i ei tid hvor Bibelen sin relevans har blitt undergravd i lang, lang tid, og så plutselig så gjør den tilbakeslag. Faktisk ikke hos kristne, men hos ikke-kristne, intellektuelle. Så det er masse vi kunne snakke om det, men ja. Det er Det veldig blir spennende. ja, veldig gøy å komme ut med den. Jeg tror folk er litt lei av det flytende. Og det å finne sannhet i enhver, at alle har sin sannhet. Jeg tror folk begynner å våkne litt. At de trenger noe med litt mer substans. Helt Så jeg sant. tror vi opplever en ny tid hvor mennesker generelt våkner. Det tror jeg også. Og for min del så har jo robust, det er jo ting som jeg skriver om der som har vært helt avgjørende for min egen tjeneste, sånn som forkynnertjenesten. Og jeg tenker på det som du står i med forlaget, og også i IGM, ikke sant, som vi står i, Bjørnar. Altså, det er en del prinsipper der om å ikke gi opp, om å forvalte det du har, om å ikke være for hard mot deg sjøl, og jobbe med de. Det er jo ja, det du sier, Daniel Hagen, om mental helse. Jeg tror det er kjempe, kjempeviktig. Og destruktive mønster som vi lar feste seg i tankene våre. Vi sier ting om oss sjøl som vi aldri ville sagt om noen andre. Og det er helt horribelt, egentlig, at vi gjør det, men vi gjør det. Så og da er vi med en gang inne på troslitteratur også, og være bevisst på hva du snakker og hva du taler ut og sånn. Så ja. Nå var det Så sant. mye, mye der, men vi kan jo ja, vi kan begynne å gå inn for landing etter hvert. Har du noen tanker, Bjørnar? Nei, jeg syns bare det er interessant, og det er liksom en rolig samtale. Ei bok er ikke noe sånn heispleisende. Det er litt ro rundt ordet når du leser. Og sånn, så det syns jeg det blir spennende. 9. april, da er det lansering av Robust, og hvis du hører på dette her og ikke har fått tak i den boka eller bestilt den, så hører du på dette her før 9. april, så kan du bare ikke gratis frakt Stemmer. fraktfritt.
Stemmer det. Da er det smart å gjøre det. Og gå inn på Agape Forlag. Vi vil legge ut her e-post og åssen du kan komme. Se boklista. Jeg var nettopp inne og så nå i dag. Det kom på Facebook, og jeg klikka meg på linken der og ser. Så det er mange bøker nå. Dere er i en flytteperiode, og da er det slik at når vi flytter, så ser vi hva vi har samla opp. Og det å slippe å dra alt med seg, det er Men her er det jo gull som dere tilbyr nå for å få det ut av lageret. Så det er gull verdt. Så hvis du bare går inn og ser på det siste som er lansert nå, eller som de har gått ut med nå i disse dagene, så det er enormt rabatterte priser på masse fantastisk litteratur. Så jeg anbefaler det på det sterkeste. Absolutt. Vi har en del gamle bøker som har blitt liggende, men det er som du sier, det blir ikke gammelt. Det er et budskap som er like levende i dag, så vi ønsker ikke å kvitte oss med det. Vi ønsker at det skal få en nytt liv. Og det er jo som alle andre bøker, så er det såkorn som vi kaster ut. Så benytt gjerne muligheten. Ikke sant. Vi skal legge ut info og sånt, så folk bare følger linken. Bare sånn avslutningsvis her, Daniel Hagen. Vi snakker jo om ditt forlag og bøker og sånn. Hva har vært noen av bestselgerne deres de siste årene? Hva slags titler er det som du ser går bra? Vi har noen titler som skiller seg litt ut, spesielt etter at vi tok det valget om å gå bort fra faste forfattere og sånn. Så har vi opplevd at for eksempel Bedømme åndeverden av Jane Hammond har vært en bok som har virkelig truffet en nerve, da. Det med å fokusere på hva Gud er, hva er fra Gud, hva er ikke fra Gud, i forhold til hva mennesker kommer med. Setter mennesker fri fra bånd som holder de nede. Og de opplevde selv i sin kirke i Florida, og opplevde egentlig at området rundt der var veldig Alt gikk i sønder. Det firmaene slet, det var en sånn tung periode for dem. Så de søkte veldig Gud for det området, da, og opplevde at de fikk en åpenbaring i forhold til hva slags ånd som lå over området, og kunne be konkret rundt det, og opplevde egentlig en voldsom opptur, da, fra kirken og området rundt, og opplevde en guddommelig favør som kom over det. Så det å få Gud til bare åpne øynene for hva som skjer rundt oss, da, og kunne få lov til å konkret be mot det, er veldig, veldig styrket. Så det er en bok som har solgt ganske bra, og som jeg har fått veldig gode tilbakemeldinger på. Og der kommer jeg også med en ny bok nå i april, da, som heter 'Erklæringer for gjennombrudd'. Og det er liksom du nevnte det i forhold til orda vi taler, da. Kraften i det talte ord. Så det er en veldig god oppfølger til den boka. Og så har vi en annen bok som heter 40 dager fra faste fra negative ord. Som også går med i forhold til kraften i det talte ord, da. At vi har et bevisst fokus, da, på det ordet vi taler. For ordene vi taler, det skaper noe, enten positivt eller negativt. Rent menneskelig sett òg. Når vi taler negativt om et menneske, så bygger det ned mennesker. Mens vi taler positivt, så bygger det opp mennesker. Så det har et bevisst forhold til det ordet vi taler. Det tror jeg er veldig viktig. Og det er en bok som flere menigheter også har tatt inn i sin undervisning. Og så gjør vi nå en satsing på barnebøker, da, som er veldig spennende. Så vi har en barnebok som heter 'Historier om Jesus', og der også har vi samme visjon bak det. Vi ønsker å utruste barn til å gå inn i en bok og komme ut av bok styrka, og få lov til å kjenne at de kan ha et nært personlig forhold til Jesus, da. Så det er et nytt satsingsområde. Så jeg kommer også med en bok fra Anette, som er redaktøren vår, som skal gi ut en bok som heter 'Kveldsbønn på sengekanten', hvor vi skal lære foreldre og barn å be sammen. At en får et naturlig forhold til Jesus, da, i det daglige livet. Veldig stilig. Det er en litt skummel tid vi lever i, med mine barn i barnehagen som blir utsatt for alle mulige tanker fra forskjellig ståsted. Ja. Så det er viktig at vi bare grunnfester barna, og ikke ser smått på de liva de har, da, og hva de er kapable til. Helt sant. Syns det er veldig inspirerende det du sier her nå, fordi at Og jeg vil, når du hører på Daniel Hagen nå, Så vil jeg si, og du hører på dette programmet, naturligvis, så er det bare ikke vits å si dette her, men jeg vil si, se deg sjøl som en misjonær i din familie,
overfor og i dine omgivelser, for nabolaget. Gi barnebøker. Altså, dette er gull verdt, og det er praktiske ting altså, jeg tenker slik, selv om ikke folk går i kirka eller tråkker ned kirkedørene, så ønsker de at det skal gå bra for deres barn. Så bestill og kjøp og ha og gi og så ut. Vær en litteraturmisjonær. Alt, vi trenger alle mann på dekk nå, og investere dette her, og du kommer ikke til å bli fattig av det, for du investerer i dette her er gull. Dette er såkorn som gjelder de nye generasjonenes fremtid, og som gjelder de nye generasjoner. Så det jeg sier amen og takk for at du får det fokuset. Takk for det. Kjempebra. Siste praktiske spørsmål, Daniel, eller egentlig to ting. Jeg tenker på, hvis folk vil følge med, ikke sant? Hvordan får man lett tak i info om Agape Forlag? Og nummer to, som du også må svare på, det er, hvis det er noen som sitter og hører på det her, og de brenner inne med en bok, og noen som har et, holdt på å si, et budskap, eller noe de vil komme ut med, hvordan går de frem da? Et hvert forlag er jo interessert i å få inn manus. Absolutt. Forsvant jeg litt, men hva første spørsmålet var? Første spørsmål er, hvordan kan man følge med på deres arbeid? Hvor får jeg tak i info om Agape? Ja, vi prøver å være veldig aktive på sosiale medier. Anette gjør en kjempejobb der med å gjøre oss synlige, og så har vi et nyhetsbrev da, som vi bruker aktivt, og har ikke kun fokus på bøkene vi selger, men vi prøver også å så inn et lite ord i hvert nyhetsbrev og oppmuntre mennesker. Og sitter man inne med en bok, så setter vi gjerne pris på å ta en prat rundt det, og egentlig opplevd den siste året og få veldig mange spennende bøker som vi kjenner at Gud har for oss som forlag, og at vi kan få lov til å være en ressurs der, da. Så ta gjerne kontakt med oss på post@agape.no, så tar vi gjerne en prat. Så det er veldig hyggelig. Ja, stilig. Og nettsiden heter agape.no, så der kan man Stemmer. også signere seg opp på nyhetsbrevet deres. Ja. Ja. Nei, men kjempebra. Tusen takk for tida di, Daniel. Og, hjertelig takk for at vi fikk være med. Ja, det var veldig kjekt det her, og så satser jeg på at vi får fortelle og ta oss en ny prat en gang til, en eller annen gang på rett fra hjertet. Det hadde bare vært kjekt. Ja. Har du noen ord til slutt, Bjørnar? Nei, jeg synes det var tusen takk for praten, og takk for tida di, Daniel Hagen, og vi ber at dette skal nå, at flere skal bli oppmerksomme og bli tent i brann for det skrevne ord. Tenk om vi ikke hadde hatt Bibelen, tenk om vi ikke hadde hatt det skrevne ord. Da tror jeg veldig mye har sett annerledes ut. Så. Men det er gull vi forvalter. Det som er ordet, er gull. Og det er såkorn. Det er designet til å produsere det som det er talt ut og skrevet. Ja. Ja. Kjempebra. Da sier vi takk for i dag, Daniel. Takk. Yes, vi snakkes.